Stavanger, the most beautiful city in the Her kommer det en liten væroppdatering fra Stavanger. Ja, det har jo blitt litt lysere enn tidligere i morges, men det er fremdeles skyet, og det skal det være til langt ut på ettermiddagen. Da blir det litt lettere skydekke, og så kommer solen frem, bittelitt. Og i morges så skal det være sol hele dagen, og temperaturen skal stige 5 grader. Det skal bli 15 grader, og det skal da være i flere dager fremover, så det ser jo litt bedre ut da. Så dere ser her 15 grader i morgen. Jeg viste tidligere i dag utsikten fra Byhaugcaféen. Den har jeg lyst til å vise om igjen, mot Litle Stokkavatn og Store Stokkavatnet. Disse bildene er jo da tatt i går ettermiddag etter at det sluttet å regne. Og det siste vi får se er jo selve Byhaugcaféen. Her lekte vi hele veien når vi var små. Veldig kjekt å se dette. Det er derfor jeg har lyst til å ta det en gang til. Nei, dere får ha en riktig god dag og glede dere til i morgen i Stavanger, for da blir det sol og 15 grader. Kanskje det går an å gå i shorts i 15 grader. Jeg hadde ikke gjort det her altså, men kanskje det kan gå i Stavanger. Nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres før. Det som skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal TV i hver region. Det heter det skap. Og det er hedenskap. Hedenskap holdt ut. Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Det var jo sånn de jobbet under krigen nå for å finne disse her sabotørene. Hedenskap holdt ut. If you don't have any art, you're pretty much lost. Hedenskap holdt ut uten å vekse det.